17. mai er vi så glad. Rekker vi den der? Nei, vi skal ikke den veien, vi skal til Nydalen. Vi skal andre vei. Velkommen til en 17. mai-vlogg. Hvor mye jeg kommer til å vlogge, det vet jeg ikke. Har med meg bare ett batteri, urutta i dag. Markus sovet til meg natt fordi vi var på fylla i går. Kjempehyggelig det. Det var jo ingen ute da, det var vi. Og sju andre. Det var resten av vår gjeng, så det var sånn. Ja. Nå så skal vi, jeg skal på champagnefrokost for første gang. Aldri vært på champagnefrokost før. Har du ikke? Nei. Så det gleder jeg meg veldig mye til. Dagsfyll er alltid deilig. Og så, jeg får ikke puste ordentlig inn i den her. Seriøst, det er beltet som kan. Nei, ikke bare beltet, men liksom sømmen og sånn. Det er hardt å være kvinne. Hardt å være kvinne. Det er kompisen til Markus som arrangerer. Så det blir veldig gøy. Jeg gleder meg mye. Det som er så sykt digg er at det har vært så bra vær i Oslo den siste tida. Det har bare vært sol og glovarmt. Så jeg grua meg til 17. mai med tanke på at jeg skal gå med bunad og skitt. Men så er det sånn... I dag er den eneste dagen som det er litt sånn dårlig vær. Det er sånn 12 grader nå, men allikevel så er det varmt, liksom. Men det er jo en selvfølge det. Det er jo alltid dårlig vær på 17. mai. Er du klar? Veldig. Og dagsfylla? Ja, jeg bare føler meg ikke så fab, sånn som det. Nelly har slått skikkelig på stortromma i dag med bunad, og jeg bare tar en Hense Mary-skjorte. Jeg var også såpass uruta at jeg glemte å kjøpe sånn strømpebukse. Så den jeg brukte i fjor, tror jeg. Den var god, kjære. Jeg får jo dobbelt bollekinn da. Ja, men da, du spyttet på kamera. Ja. Hei, Tiril. Tiril har fått seg en veldig bleik burger. Tiril, den ligner på deg. Ja. Så slem du er. Så bare ringer jeg. Jeg ble sjekket opp av en fyr utenfor her, fordi jeg hadde fått meg nordlandsbunad. Nei. Han bare tok meg, han bare, jeg har den fineste bunaden her i dag. Jeg bare, yes! Wow! Jeg har faktisk sett flere med min egen, da føler jeg meg sånn. Ja, han bare, represent Valdresbunad. Han bare, det skulle vært blå. Ja, han bare, det var fint, det skulle vært blå, så jeg er enig. Er den ikke blå da? Nei, det er grønn. Å ja. Jeg har fått burgeren min her. Hvor er du har vært med deg? Check. Oi! Check. Åpne munnen, åpne munnen. Yay! Fy faen, for et vær. Se så mye folk der her. Det er helt... Sykt mange folk. Da var det noen som snudde seg rundt og bare tenkte sånn, jeg kan få skikke på den ungen sin, ikke sant? Ja, så var det der bare... 21 år gamle Tiril, liksom. Hvor skal vi nå? Oi, bare går inn i folk. Å, fy faen, så digg. Fy faen, det er det deiligste jeg har opplevd på... 15 år. Det er det her jeg gleder meg til hele dag. Ta av bunaden. Fra om jeg satt den på, så gleder jeg meg til å ta den av. Neida, jeg skal ikke være så negativ mot nasjonaldagen, men fy faen. Jeg bare kjenner hvor utrolig mye jeg har blitt tappet for energi av å være ute sånn med sykt mange mennesker. Og jeg bare kjente så godt, det var sånn etter vi hadde spist og sånn, så var vi med mange folk som jeg ikke kjente. Så jeg ble veldig sånn, jeg ble ikke stille, men jeg ble litt mer tilbakeholden. Sånn sett borti fra den tjøgg. Men jeg har kost meg helt sykt mye. Men jeg bare kjente sånn, når jeg, Ole og hun Tiril, når vi liksom gikk oppover Majorstua, bare vi tre, så var det liksom to stykker jeg kjente, og da bare kjente jeg at energien kom tilbake med en gang, og da koste jeg meg virkelig. Så det henger med folk jeg ikke kjenner. På en dag som det her. Nå tenker jeg jo. Men ellers så koste jeg meg sykt mye på både champagnefrokosten og i sentrum. Jeg filmer ikke så mye på champagnefrokosten, fordi at det er folk som jeg sånn kjenner sånn halvvei, så da har jeg ikke så veldig lyst til å bare dra det opp. Og så, for jeg er sånn der, jeg vil ikke at folk skal tenke sånn, åh, det er hun der YouTuberen, hun skal jo filme alt, liksom. Jeg vil ikke være den personen, på en måte. Sånn at jeg filmer ikke så mye der, da. Men i kveld så skal jeg se invitert på to forskjellige fester. En hos Tina, som jeg egentlig har sagt ja til. Og så har jeg blitt invitert på fest hos de som jeg var på champagnefrokost til. Så det kan at jeg får presset inn begge deler. Men jeg dro hjem nå fordi jeg tenkte å sove litt. For jeg er så jævlig trøtt. Herregud. Og så skal jeg ringe Markus når jeg våkner. Og så skal jeg og han bestemme hvor vi skal dra hen. Det var en ting som jeg ikke fikk opplevd da, som jeg hadde veldig lyst til å gjøre, og det var jo egentlig basically å gå i sentrum. I fjor da, så gikk jeg og noen til ved slottet, og vi gikk liksom rundt der og hilste på folk, og
Vi så kongen, og vi så korpset, og det er liksom litt det som er 17. mai for meg, men i år så ble det ikke sånn. Tida gikk så jævlig fort, og ja, men vi fikk sett det på TV-en hvertfall. Oppe på champagnefrokosten så skrudde vi på NRK, så skrudde vi på musikk, og vi sto og vi danset, og vi sang, og folk ble dritings, og klokka var ett, liksom. Men det var kjempehyggelig. Det er bare at jeg blir sånn der, når ting ikke blir som jeg forventer, på en måte. Ikke sånn, men at jeg ikke forventer sånn, men at hvis jeg liksom har sett for meg en ting, da, så blir det ikke helt sånn. God morgen, holdt jeg på å si. Klokka er sånn 1,5 time senere, og jeg har hatt på meg noe annet. Jeg har ligget og sovet i sånn 1,5 time, og det var fryktelig deilig. Nå så skal jeg på det første forsøet med en så liten jegerbomb. Så det blir jo spennende å se hvordan det går. Og jeg skal til de som jeg var på sånn champagnefrokost hos da. Og så senere så stikker jeg til Tina. Woohoo! Du kan ha dømt til Stine fordi det var bra. Ja. Nå har vi det på YouTube. Nei! Sånn, jeg dømte Stine fordi hun var blond. Men så ble jeg kjent med Stine, hun var kjempegrei. Så ja. Har du gøy, Markus? Ja, jeg leser. Skal jeg finne en spørsmål til deg? Ja. Hvis du kunne vært en gutt for en dag, hva er det første du ville ha gjort? Det har jeg allerede svart på YouTube. Alle ville jo prøve å runke, liksom. Ja. Ja. Og purt. Ja. Purt! Hvem etter din mening er verdens mest sexy mann, og hvorfor velger du han? Nei, blir det George Clooney da? George Clooney, ja. Nei, jeg vet ikke. Finnes det en type jente som du irriterer deg skikkelig over? Ja, de som skriker på fest. Hæ? Hæ, kan du gi meg spriten her borte? Sånn som ja. Vet du hvor G-punktet til menn sitter? I ræva. Ja, hvor i ræva? Hva gjør man med fingeren? Hvor da? Det vet jeg ikke. Nei. Og så går det en sånn bare, hvor er G-punktet? Jeg vet ikke. Rett fra. Ja, jeg tenker selv. Jeg tror det er sånn, hvis rumpa er liksom her, så går du fram sånn og trykker. Okay. Klokka er 23.19. Det er veldig fleit, men vi er på vei hjem. Det har vært en veldig lang dag. Men vi har drikket dag. I 12 timer da. Ja, bortsett fra når vi sov en time da. Sov du, Tonje? Jeg lå dyppa, men jeg sov ikke. Ja. Jeg sov i senga hennes, og hun sov på sofaen. Ja, jeg sov på sofaen. Jeg har ikke senga. Så nå sitter jeg og vurderer om jeg skal ta og gå inn på McDonald's og kjøpe mat, eller om jeg skal dritte det. Livet er så vanskelig å holde. Fy faen, jeg tror hun som til slutt kjøpte seg mat på Max. Men, det her er faktisk første gang på sånn jævlig mange måneder at jeg tar T-banen hjem, i stedet for taxi. Og det burde jeg få kreds for. Jeg bare kjenner det blir så digg når jeg skal flytte nå 1. juni. For da kommer jeg til å spare så sykt mye på ikke ta taxi. Det er helt sykt hvor mye jeg bruker på taxi i måneden. Men det blir veldig deilig, og andre prioriteringer blir prioritert før denne taxi-prioriteringen. Det blir veldig mye prioriteringer. Nå så skal jeg i hvert fall hjem. Og så håper jeg at dere har likt vloggen. I morgen så skal jeg på IKEA. Jeg har begynt forresten å filme flyttevlogger, sånn at flere dager blir satt inn i en dag. Så jeg vet ikke helt når første flyttevlogg kommer, men jeg har begynt med det i hvert fall. Så i morgen så skal jeg fortsette litt på flyttevloggen, og så da skal jeg til IKEA. Jeg kommer selvfølgelig til å filme. Så håper dere likte videoen, hvis dere gjorde det. Husk å gi den en tommel opp. Gjerne skriv i kommentarfeltet hva dere gjorde på 17. mai. Snakkes vi neste video.